Da er møtet satt igjen. Det har dukket opp et avvikende forslag da fra Senterpartiet. I stedet for partene i punkt 2 så foreslås det å sette avtalepartene. Det er vel kurant. Da stemmer jeg punkt for punkt. Hille Kristin, vil du si noe oppsummering fra gruppemøtet? Ja, vær så god. Ordfører, siden alle partier er så kine på å adressere Høyre for tida. Vi skal legge oss det på minnet til andre saker hvor andre partier ikke er så veldresserte. Men siden Senterpartiet har gitt inn forslag om å endre punkt 2 til avtalepartene, så skal vi fire og støtte punkt 2. Men punkt 4 og 5 står vi på fordi at vi synes det er dumt at kommunen skal inngå avtaler med noen som vi synes ikke egentlig er nødvendig, og hva med alle andre som har lyst til å bruke friområdene, at det ikke skal bli sånn at man må gjøre avtaler med kommunen for å bruke friområdene, for de er faktisk frie for alle. Takk. Ja, takk. Da er vi klar for votering. Punkt 1. Noen som vil stemme imot det? Det er enstemmig. Punkt 2 med Senterpartiets tillegg. Noen som er imot det? Det er enstemmig. Ja, det er i stedet for partene så skrives det for avtalepartene. Det er en presisering. Punkt 3 med Arbeiderpartiets tillegg. Noen som ønsker å stemme imot det? Egil Verbeck. Nei, jeg kan godt ta det opprinnelig først, hvis det er ønskelig. Ja, da gjør jeg det. Noen som vil stemme imot det opprinnelige? Det er ikke. Nei, det er noen som ønsker å stemme imot tillegget. Det er Høyres 8. Punkt 4. Noen som ønsker å stemme imot det? Det er mot Høyres 8, 25-8. Det står, ja. Punkt 5. Noen som ønsker er i Høyre, 25-8. Og punkt 6 med, med Venstres endringsforslag. Ja vel. Det er innstillingen lyder på Ås kommune må sette i gang en politisk prosess for fremtidig bruk av Breivoll med tanke på at ny leieavtale skal være klar innen 1. mai 2017. Dette vil ha levert inn en justering fra Venstre som lyder slik. Ås kommune må sette i gang en politisk prosess for fremtidig bruk av Breivoll slik at dette er klart innen 1. mai 2017. De som støtter innstillingen forholder seg rolig, som da støtter Venstres endring, viser stemmetegn. Det var da 25-8. Mot Høyres 8 stemmer. Det var den saken. Takk for samarbeidet. Da går vi videre til neste sak, 34, regulering og plan og utvikling i en avdeling. Formannskapets innstilling, reguleringsavdelingen flyttes fra bygg, regulering og oppmåling til plan og utvikling fra 1.6.13. 2. Budsjettmidlene som er knyttet til regulering flyttes med. 3. Det opprettes 50% stilling som saksbehandler. Den finansieres i 2013 innenfor etatens/avdelingens rammer og innarbeides videre i budsjettet. Noen som ønsker ordet, noen som ønsker å stemme imot, den er enstemmig.
Sak 35, styrket kapasitet og kompetanse innen samfunnsplanlegging og næringsutvikling, formannskapets innstilling i prioriteringen knyttet til handlingsprogram med økonomiplan 2014-2017 vil styrket bemanning i plan- og utviklingsavdelingen vurderes spesielt for å styrke samfunnsplanlegging og næringsutvikling. Noen som ønsker å debattere, Marianne Rød, Senterpartiet. Ordfører, jeg ønsker ikke å debattere for så vidt. Jeg er glad for det, den innstillingen som kom, som kommer fra formannskapet. Opprinnelig så altså, jeg fremmet et forslag i formannskapet som fikk ble nærmest enstemmig vedtatt. Jeg håper FRP kanskje har tenkt på saken. Selvfølgelig tar de selvstendig stilling til det. Vil ikke presse på noen måte. Jeg er glad for at du fikk inn et fortsettelse av setningen som passer veldig godt overens med overskriften, nemlig at dette her er spesielt for å styrke samfunnsplanlegging og næringsutvikling. Det tenker jeg er veldig viktig og helt i tråd med det et flertall i kommunestyret ønsker, så det er glad vi fikk med. Ja, takk. Noen som ønsker å stemme mot innstillingen? Det er ikke, den er enstemmig. Så er det de sakene som jeg trodde vi skulle slippe å ta opp igjen. Grohaug, til forrige sak. Eller er det... Ja, du får si hvilken sak det er. Det hadde notert enstemmig her. Det gjelder egentlig begge sakene. Jeg forstår... det er over min fatteevne hvorfor vi har fått disse tilbake nå. FRP har bedt om en lovlighetskontroll. Den kan ikke jeg finne i saken på noe sted, er blitt besvart, og da skjønner ikke jeg hvorfor vi får den tilbake, men det håper jeg noen kan forklare. Takk. Jeg har også trodd at vi kvitterte ut sist, men så sies det at man må forholde seg til når protokollen er skrevet. Jeg synes også det var unødvendig å ta den hit nå, men det er sånn... Kjetil Barfelt. Der heter Olav Østerås. Ordfører, det vi gjør nå, det burde vi ha gjort forrige gang. Det står i kommuneloven at kommunestyret etter et sånt forslag skal ta opp saken til votering en gang til. Og om kommunestyret eller fortsetter å ha det samme synspunkt. Det burde vi gjort sist, og da hadde vi sluppet å ha det nå. Så for å tilfredsstille fylkesmannen, så er vi nødt til å gjøre det. Ole Vesterås. Jeg skal ikke bruke mye tid på den saken her, jeg begynner å bli lein faktisk. Men jeg har bare lyst til å si at vi har snakket med leder for oppvekst og kultur, og jeg synes at fremtidige årsmeldinger, og hvordan fremtidige årsmeldinger skal se ut, skal vi ta oss og diskutere i HOK og legge frem et forslag på som vi kommer med i kommunestyret. Det jeg ser for meg da, det er at vi har en årsmelding hvor vi publiserer de resultatene som skal publiseres, og så ønsker i alle fall å bevare en rapport hvor rektoren åpent, sånn som i dag, skriver hva de mener som vi kan diskutere i HOK og diskutere i kommunestyret uten at det egentlig offentliggjøres. Jeg er veldig interessert i å ha den åpne prosessen med de ansatte i skolen som et arbeidsverktøy for å utvikle skolen videre. Men jeg er også enig i at det som kan publiseres, det skal offentliggjøres. Takk. Ja, takk. Noen som har noe imot at jeg noterer enstemmig på innstillingen på sak 36 og 37? Det er ikke. Innstillingen. Ja, har ikke du på iPaden din? Den lyder slik. Ja. Ås kommunestyre opprettholder sitt vedtak av 2. mai. Behandlingen er unntatt offentlighet. Begrunnelserapporten er skrevet under forutsetning av at ikke de skulle offentliggjøres dette året. 2. Saken oversendes fylkesmannen i Oslo og Akershus for lovlighetskontroll i samsvar med krav der til 2.5.2013.
Det er ikke alle som er trøtte. Ja. Punkt 1. Ås kommunestyre opprettholder sitt vedtak. De som støtter det forholder seg rolig, som er imot, viser stemmetegn. Det får vi tro. Ja, 4, 5. Ja, tiden ute. Ja. Ja. Sak 36, punkt 1. Ås kommunestyre opprettholder sitt vedtak. Behandling har inntatt offentlighet. Begrunnelse, rapporten er skrevet under forutsetning av at det ikke skulle offentliggjøres dette året. De som støtter dette, viser stemmetegn. De som støtter dette for å holde seg i ro, de som er imot, viser stemmetegn. Det er 8 Høyre og 4 FRP. Saken oversendes fylkesmannen i Oslo Akershus for lovlighetskontroll i samsvar med krav datert 2.5. Noen som vil stemme imot det? Det er ikke. Så er det sak 37. Er det noen som vil... Ja, selvfølgelig får han de. Med relevante dokumenter. Alle. Altså, det er jo bare en følge av punkt 1. Ja, visst er det jo det. Det er en følge av punkt 1. Ja, det er en følge av punkt 1 at det er... Ja. Den er punkt 1, 2112. Punkt 2, enstemmig, som det står. Da er det sak 38. Her har SV meldt inn på punkt 2. Kristin Lien Skog som varamedlem på plass nummer 7, og som personlig varamedlem for Stein Ekhaugen, Sarovspal. Noen som ønsker å stemme imot det? Det er ikke, de er enstemmig. Så er det valg av heimevernsnemnd for resten av perioden. Håkon Petter Brekke og Helge Skuterud. Noen som ønsker å stemme imot, en stemme. Det var siste sak. Takk for i dag. Og de benkene som dere kanskje har observert utenfor, det er fra Lions Club Eika. De er laget på Vestby videregående. Det er en gave til kommunen. Det er 10 benker med ryggstøtte, 5 med ryggstøtte og 5 uten. De er plassert rundt rådhuset. Jeg har prøvd sitt ut, de er veldig gode. Vel hjem. Tar dere 5 minutter på benken før dere går. Gratis og gratis, Johan, ja. Til å gå som mannekeng til å bli ny, ja.